Myrseth, du faller her. Hva er det som skjer? Ja, det er godt observert. Nei, jeg synes at jeg og Johannes går egentlig veldig bra og klarer å være med helt oppe her uten å styre for mye av showet. Bare være med, og etter jeg nærmer oss halvveis godt på min siste etappe, så ligger jeg i fin posisjon i andreplass i utforkjøringen. Og så tror jeg Martin vil ha den i ryggen til han foran oss, ja, Sundby, og så blir jeg veldig tett. Og da er det jeg som går ned i bakken, og det er kjedelig når vi har så høy fart der. For da blir det veldig langt opp til teten da. Mener du at Martin gjør noe feil? Det er litt tidlig å si da, det får vi se på TV-en, men jeg lå i rygg på Stensås og Tydalen der, og så ville ha den i ryggen, men det tror jeg han vil ha, så han kommer veldig tett på meg da. Og om det er noe gærlig eller ikke, det må vi nesten se på TV-bildene da. Så veldig sint ut da du snakket med Martin etterpå, hva sa du? Nei, så han mener at det var helt fair da, og jeg synes kanskje at det er grenseland, så da blir jeg jo litt uenig da. Jeg tror aldri vi kan bli enige om den, men det er TV-bildene for å prate her da. Nei, det er sånn som skjer i kampen setter, sånn, det var ikke noe big deal. Det var litt knuffing og litt knall og fall, og så hadde vi en krasj opp i svingen der som endte med at han falt, og da var han vel irritert på det, og så, ja, så diskuterte vi litt, det var ikke noe verre enn det. Var det din feil at han falt? Altså, jeg setter jo, min stav kom jo i skien hans, så jeg følte ikke jeg gjorde noe gærent. Jeg følte jeg tok en ekstremt vid sving faktisk, fordi jeg hadde masse plass oppi der, så jeg følte ikke jeg gjorde noe gærent. Hvordan er det etterpå når en løper kom bort og er så sint som han var da? Nei, dette er med veldig, veldig, veldig knusende ro. Oi, beklager. Nei, det går veldig fint. Skulle deg selv. Så skikkelig sint ut. Ja, altså, man blir jo det. Altså, hva skal jeg si, det ser jo kanskje veldig voldsomt ut, men når du går skiren og har mye adrenalin, så er det følelsen som styrer da. Det er ikke fornuften egentlig, det er liksom, det er bare at du, det her elsker deg, og du vil så gjerne stå på toppen av pallen, og når du ikke klarer det, så blir du bare forvannet. Men hvordan er ditt forhold til Fredrik Riseth? Nei, som sagt, dette er sånn som kan skje, det er jo ikke noe, det er jo bare kampen sete og diskusjoner, det må man ha, hvis ikke så kommer man aldri videre her i verden.